Vannkvaliteten i innsjøer og kystvann påvirkes av avrenningen fra ulike kilder, deriblant jordbruket. Jordbruksavrenning har med seg jordpartikler, næringsstoffer og plantevernmidler. I store mengder kan slike stoffer gi vannkvalitetsproblemer, for eksempel eutrofiering og oksygenmangel. Stoffene kan også ha giftvirkninger med direkte konsekvenser for dyr og planter som lever i vannet. For å kunne sette inn tiltak for bedre vannkvalitet, trenger vi kunnskap om hvor mye jordbruksavrenningen tilfører, og mulige faktorer som kan bidra til å redusere avrenningen. I IOVA-programmet, Program for jord- og vannovervåking i landbruket, overvåker vi vannkvaliteten i en rekke små bekker og elver i jordbruksområder fordelt over hele landet. Overvåkingen har pågått siden begynnelsen av 1990-tallet. Jordbruket i Norge varierer mye, og lokale forhold påvirker jordbruksavrenningen. Derfor omfatter overvåkingen områder med forskjellige dyrkingssystemer, ulike jordtyper og varierende klimaforhold. Det nordligste området som overvåkes ligger rett øst for Bodø, og her er det gras som dominerer. Det sørligste området ligger ikke langt fra Grimstad og har intensivt grøntproduksjon. I vest har vi to områder på Jæren med husdyr og gras, og på Østlandet er det tre områder dominert av korndyrking og ett område med stor andel grønnsaker. Med bakgrunn i overvåkingen kan vi anslå hvor mye jord, næringsstoffer og plantevernmidler som renner av fra jordbruksarealer til vannforekomstene, og om det har vært noen endringer over tid. Vi registrerer også jordbruksdriften og eventuelle endringer i driften på gårdsbruk i nedbørfeltene til de aktuelle vannforekomstene. Registreringen av jordbruksdrift skjer i samarbeid med gårdbrukere i nedbørfeltene. Fra gårdbrukerne får vi hvert år informasjon om hvilke vekster som dyrkes, hvor mye det gjødsles og sprøytes, og hvilke avlinger som høstes. De gir også informasjon om jordarbeiding, samt tidspunkt for alle driftsmessige aktiviteter. Basert på informasjonen vi får, kan vi vurdere effekten av endringer i jordbruksdrift på avrenningen. Dette bidrar til økt kunnskap om effekten av de mange tiltakene for redusert avrenning som gjennomføres i jordbruket. Værforholdene har stor betydning for mengden som renner av fra jordbruksarealene, og er derfor blant parametrene som overvåkes i de utvalgte områdene. For eksempel vil regn på frossen jord kunne gi store jordtap, særlig dersom jorda er uten plantedekke på det tidspunktet. Klimaendringer med økte temperaturer og økt risiko for ekstremvær vil dessuten påvirke avrenningen og motvirke effekten av tiltakene som er satt inn. Takket være IOVA-programmet, som dekker ulik jordbruksdrift i varierende geografiske og klimatiske forhold, kan utviklingen følges over tid. Dette er noe som vil bli enda viktigere i tiden fremover, med tanke på klimaet vårt, som er i stadig endring.